Det var litt dårlig holdning, da. Ja, man står liksom. Hei, alle sammen. Dette er Karoline, og dette er Mari. Ja. Nå står vi ute med treningsklær, og det kan jeg nesten bare bety en ting. Hei, Nora. Vi skal ha yoga-challenge! Ja. Nora, du kan. Vrien er, vi har sett Keen og Jay-Z sin video, hvor de hadde yoga-challenge med olje. Olje! Ikke noen babyolje som vi bruker. Du må alle hjertegod, hva er det her for noe? Rapsolje. Skal vi sause oss igjen? Sause? Nei, fy f***, så ikke. Dette blir siste yoga-challenge nå. Vi tar det helt inn. Yes. Nå er det helt ut. Add meg på Snap for resten, den var i hverdag. Da setter vi i gang! Er det mye å tappe dolle? Nei! Fy faen! Ikke få det opp i øyet! Jeg følte det var sexy. Sexy and I know it. Jeg får det i øya. Det svir i øya. Jeg henger på rumpa di. Jeg smører på rumpa di, Karo. Ikke noe på rumpa nå. Jeg trenger å smøre meg. Har du ikke dette bildet? Kan jeg være mann? Nei, jeg vil være mann. Skal jeg legge meg ned olje? Der da. Det viner allerede der, ja. Ikke bare her? Ja, du skal bare ligge sånn. Ja, jeg jobber den, du. Vil du prøve å være dam? Ok. Hvor lukta her er det verst? Ja. Jeg skal klare det. Jeg må ignore det. Ok, vi sier det også. Da får du være dama. Jeg bare gjør ligge jobben, jeg. Hva gjør du etter det? Nei, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg tror du klarer det. Kan du stå? Hva? Finn grepet! Hva? Hva? Ta litt med grin. Hva er den? Nå! Det var glatt! Nei! Du får hodet bak med en gang. Ja, prøv det. 1, 2, 3. Det var bra nok. Det blir morsom. Det går ikke til å gå bra. Ok, det der? Ja. Hvordan er det han klarer å ha så rett og ærme selv? Vil du være nederst, fordi jeg klarer ikke å gjøre det. Går det opp strekk? Åh, nei. Æsj, det lukta! Klarte du det? Jeg tror du klarte det. Går det veldig gøy? Jeg klarte ikke. Nei, hvis jeg fikk i stål! Vi må nok dessverre gjøre det en gang til, Mari. Her, er det. Ja, det var bra. Hvis det er brus sånn, det tror jeg ikke jeg klarer. Nei, gjerne. Hvordan går det her da? Jeg klarer ikke å gå opp i brus sånn. Nei, det går ikke. Jo! Hva skal vi gjøre nå? Gå opp i brus. Nå er det glatt. Går det å knekke natten, Mari? Ja, jeg kommer til å... Ja! Mari, kom igjen da! Jeg vet hva jeg skal gjøre. Bare gjør noe. Hvor er beina dine? Sånn. Nei! Nei! Jeg trenger syden din i magen. Du kan ta litt vann i ansiktet. Olje og vann som funker så fint. Ja, det går ikke an å blande. Nei. Vil du høre den til venstre? Det kan være til venstre, men jeg vil ikke ha håret mitt. Oi, nei, du må lenge bort. Skal jeg ligge? Og så må vi holde hender. Hva er det der? Sånn, det er låret mitt. Ja. Boyfriend, girlfriend, holding. Fremover likt, må vi ikke det? 2, 3. Jeg vet ikke. Den der? Ja. Jeg kan være nederst, ja, fordi det er så vondt ut med armene. Jeg har blåmarken der! Det var vondt! Jeg har vondt over hele. Jeg har blåmarken der også! Skal jeg være nederst? Ja, jeg tror du må det. Ikke ta på min ankel. Ok, fader, så skada vi her. Hvordan... Var det på ankeren din? Nei, det er den andre. Nå kommer jeg. Hvordan skal dette gå? 1, 2, 3. La meg ned. Opp! Hold opp! Jævla f***! 1, 2, 3. Jeg får ikke opp rumpa. Jeg vet ikke. Du fikk den litt opp i sted. Ja, jeg gjorde det. Kripe sånn i rumpa. Jeg er ikke sted. Jo, bare løft nå. Jeg ble litt slidig. Det var den alle, ja. 38 kroner rullet. Den der? Ja. Jeg kan være neder. Jeg klarer ikke å stå sånn i. Her er det glatt, ja. Nå, så kommer du bare til. Nå må du kjenne på. Jeg går til dette med en gang.
kommer jeg! Lydet får du tak i beina igjen. Her, statisk! Ferdig. Det lukta. Det var den yoga-challengen her. Jeg håper dere likte den, at den var litt mer sånn klønt enn sin. Gjerne gi den tommel opp. Add meg på Snap. Vi snakkes i neste video. Ja. Ok. Ha det!